Med over 7000 øyer og et tropisk klima skulle man tro at Filippinene et paradis. For noen det her sant, men det finnes også en bakside av medaljen. På Filippinene lever det over 1,7 millioner hjemløse barn, og Young Life ønsker å hjelpe disse barna så langt de kan. Hei, jeg heter Steinar Albrigtsen, og jeg reiser til Cebu for selv å se hvor dårlig situasjonen for gatebarna her. Gjennom Young Life vil jeg gjerne være med og være en del av deres landsbyprosjekt på Orlandoøya. Jeg har reist sammen med Monica, Andy og Thor til Orlando for å møte menneskene som bor der. Vi var overveldet over velkomsten. Noen av barna hadde forberedt en opptreden for oss. Vi opptrådde også for dem. Dette var et møte og en opplevelse som jeg aldri kommer til å glemme. Landsbyprosjektet til Young Life skal bygge 30 hus i nærheten av Barangay Hall for å gi gatebarna et hjem. Der vil de få nødvendig helsehjelp, ernæring og utdannelse, og en oppvekst i trygge rammer. Landsbyprosjektet vårt hovedprosjekt og tar sikte på å gi gatebarna en utvei ut fra slummen. Hvert hjem vil ha en mamma som vil oppdra, motivere og engasjere barna. Det forferdelig å se at så mange barn lider. Da jeg besøkte et offentlig sykehus, så jeg en 2 uker gammel prematur baby som skulle ha vært i kuvøse. Men sykehuset hadde ikke nødvendig medisinsk utstyr. På Filippinene møter du barn som Cressia, med smil full av håp, men med drømmer som fattigdommen stopper. My name is Cressia Madame Guganan, kumakapulis, kay para makatabang ko sa mga tao. Mange strever med inntekter fra dag til dag, og ikke sjelden går de sultne til sengs. Hvis ikke ting forandrer seg radikalt, så vil Cressias drøm om å bli politi aldri virkeliggjøres. Selv om mange av barna foreldreløse gatebarn, har de fremdeles drømmer om et annet liv. Ako nga ante si Jolity Daniel. Inikad ako na ako, ganahan kong mahimong nurse, kay ganahan kong mutabang sa mga tao nga naisakit kay kaning islaha daghan mo gud nga kanang daghan mo gud nga mga tao nga nasakit pero wa sila kwarta nga ika-afford sa baryonon sa ospital ug wa pud sila ipalit sa kanang mga tambal. Ako nga si Anne Rupoli, gusto na ko kasi gusto na ko mag-security guard ikada ko na ko para ko makatabang sa mga balay kung naay mga awat. Jared et av barna som Young Life har hjulpet. 2 år gammel ble han operert for åpen gane. En operasjon han aldri ville ha fått ellers. Jared nå en smilende 3 år gammel gutt. 2 år gamle Diane ble født uten nese. 7 år gamle Kim har en utvekst i fjeset. Han vil også bli hjulpet av Young Life. Jeg håper at du også vil være med som sponsor i Landsbyprosjektet. Det er lite som skal til for å gi et barn som
Jared, en ny framtid. Din deltagelse vil skape forandring. We are gold.